og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så har jeg gått for en litt sånn crazy frisyre. Jeg skal innrømme at det er fordi at jeg gidder å vaske håret, men ok, det er en annen ting. Yes, jeg er her med en empties video i dag, fordi nå er det faktisk i hvert fall en måned eller to siden vi har gjort det, og vi har klart å fylle opp posen vår igjen. Vi har samme pose hver dag, den står på toppen av skapet til Pia, og så bare fyller vi den opp med alt som er av stash vi har brukt opp. Så jeg tenkte jeg skulle vise det til dere, og så fortelle dere litt hva vi syns om det. Så jeg bare tar han oppi. Første er en Family Fresh Forest Energy dusjsåpe. Den her lukter utrolig godt. Får litt sånn lyst til å drikke den. Jeg føler at jeg sier det hver gang jeg lukter på noe som lukter godt. Ikke drikk såpe, folkens. Det er så dumt. Men i hvert fall, de her har vi kjøpt i Sverige. De kostet, jeg tror det var 2 for 15 eller 2 for 20 eller noe sånt. Og de er ganske drøye, fordi de er ganske store. Det er 500 ml. Og de har forskjellige lukter, og de lukter veldig, veldig godt. Så de er absolutt verdt å kjøpe. Det er ingen empties-video uten at jeg viser frem i hvert fall en av de her. Colgate Cool Mint munnskyld. Bruker munnskyld hver dag, og Colgate er favoritten. Det er bare at Colgate-flaskene er ganske dyre, så det er innimellom som jeg bruker litt billigere alternativer. Men det funker det jo. Så vi brukte den håndsåpa her, den hadde vi på badet. Den er kjøpt, hvis ikke jeg tar helt feil, på Rusta. Også lukter veldig godt. Veldig drøy, den flaska her. Det er 500 ml, men her følte jeg at vi holdt på med for alltid uten å bruke den opp. Så det er jo litt greit, for det er kjekt det når ting varer. Så absolutt kommer jeg sikkert til å kjøpe den her en gang til. Den var litt seig også, egentlig. Så har jeg brukt opp en mini av Colgate-en. Jeg pleide å fylle på den her når jeg tok den med meg når jeg skulle sove hos Petter. Men så bare til slutt så bare tenkte jeg, nei, orker ikke å drive med det. Så jeg kjøpte en som kunne stå hos han i stedet. Mye lettere, og da endte den her i empties-posen. Så har Pia brukt opp favorittshampooen sin. Det er Matrix Totally Salts So Long Damage. Utrolig bra shampoo, men når hun har den, så la jeg henne ha den i fred. For jeg tør ikke å messe med shampooen til Pia. Så hun får ha den i fred, men hun har i hvert fall brukt den opp. Hun er superfornøyd, så hun kommer helt sikkert til å kjøpe seg flere av den her. Så har vi brukt opp en pakke med de her. Det er L'Oreal Skin Perfection Nourishing Cleansing Wipes. Denne her er suveren til å fjerne sminke med. Det er ikke alle sånne serviett eller sånne wipes ting som jeg er like fornøyd med, men denne her er superbra, så den kommer vi helt klart til å kjøpe igjen. Så har vi brukt opp en av de her. Det er Rituals Sensational Foaming Shower Gel. Det er den morsomste shower gelen jeg vet om, fordi det er som å dusje med barberskum, fordi at så fort du tar den ut av flaska, så blir det sånn skum. Og det er jo alltid gøy å smøre det over hele. Et hår. Men i hvert fall, de her fikk vi i en glossybox, og vi har brukt dem opp, og de er veldig morsomme, så du skal ikke se bort fra at vi ikke kjøper en til. Så har jeg brukt opp balsamsprayen min, den gode, gamle, favoritt balsamsprayen min. Det er Schwarzkopf Gliss Hair Repair Ultimate Oil Elixir. Hjelp. Den ser sånn ut. Jeg tror den fortsatt selger den, for det her er jo en som ikke jeg kjøpte meg så alt for lenge siden. Jeg lurer på om jeg kjøpte den på Cubus. Jeg har en del balsamsprayer nå som jeg kan bruke, men jeg har veldig lyst til å gå tilbake til den her, så jeg er alltid på utkikk om jeg kan finne den. En annen ting jeg har blitt veldig glad i etter å ha fått det i glossyboksen er det produktet her. Skal vi se. Det er første gang jeg filmer med nytt kamera, skjønner du, så jeg er litt sånn usikker på fokusen, og det ble veldig lyst her plutselig. Men i hvert fall, det er Deodoc Daily Intimate Wash. Det her er en sånn type såpeprodukter som du bruker til å vaske intimsona di med. Og da tenker jeg ikke på den intimsona som går rundt her, jeg tenker den intimsona som er der. Men i hvert fall, utrolig bra, lukter ikke sånn kjempestert, så det gjør liksom ikke noe om du vasker deg med den nedentil, og så tar du noe annet, en annen body wash på kroppen liksom, fordi det blander ikke luktene, for den her har ikke en sterk lukt, noe som jeg liker veldig godt. Men jeg har nå brukt opp to flasker av den her, for jeg har brukt opp både den som jeg fikk i glossyboksen, og den Pia fikk. Men jeg synes i hvert fall det er et veldig bra produkt. Så Pia har brukt opp en tannkrem, hun bruker Colgate-tannkremen. Jeg så også at det var noe tannkremgreier her.
så også at jeg har brukt opp en av min tannkrem. Det er jo da Oral-B 3D White. Veldig god tannkrem. Digger den. Så har jeg brukt opp en shampoo. Det her er XL Concept Volume Shampoo. Den her kjøpte jeg på Stenalarmbåten. Skal vi se. Veldig vanskelig. Det kameraet her plukker opp lys mye annerledes enn det gamle. Men sånn, der ser dere den, tenker jeg. Hva skal vi si? Jo, helt grei shampoo. Ikke noe wow og sånne ting. Men selvfølgelig er jeg på Stenaline en gang til, så kan det godt hende at jeg kjøper meg en sånn shampoo. Det vet jeg ikke. Så har jeg brukt opp den her. Det er Victoria's Secret Love Spell Fragrance Mist. Det her, jeg har to stykker. Den her også en til som ikke jeg husker hva heter, men det er den lyseblå. Den her var helt klart favoritten min, og nå er den tom. Jeg er egentlig ganske stolt over at jeg klarte å bruke opp en hel sånn, fordi at det er jo ganske mye produkt, og jeg har jo masse forskjellig sånn, jeg bytter nesten på parfyme hver dag. Så det at jeg har klart å bruke opp den her, nå er det jo litt igjen i bånd her, men det får jeg ikke ut. Jeg mener det, derfor har jeg lagt den oppe her. Å ja. Ok, litt til kom det ut, men i hvert fall, åh, den lukter så godt. Og det minner meg om sommeren. Åh, sommer. Jeg er litt klar for sommeren, selv om ikke vinteren har begynt en gang omtrent. Så har jeg brukt opp en sånn liten shampoo av det her. Den her også hadde jeg med meg til Petter i toalettmappa mi, sånn, hvis jeg skulle dusje og sånn og sånn. Hvis jeg skulle dusje, når jeg skulle dusje og sånn. Det er Renewing Argan Oil of Morocco shampoo fra OGX. Dette er en utrolig bra shampoo, men den store flaska, den er liksom så stor og ganske brei, men, så du får mye produkt, men den koster liksom over 100 kroner for en flaske. Så det er innimellom, når jeg ser den på tilbud til 99 kroner og sånn, så blir jeg sånn, skal jeg kjøpe en, men så, som regel så gjør jeg ikke det. For jeg synes 99 kroner for en shampoo er veldig dyrt, så lenge han ikke er sånn, wow, og det er ikke den her faktisk. Han er bra, men det er liksom ikke noe sånn, bruke 100 kroner på en flaske type shampoo. En til munnvann, det her er Flux Soft Mint. Det som var med den her var at jeg brukte veldig lang tid på å finne ut hvordan jeg skulle bruke den. Ikke sant? Det høres tomt ut. Det som er at inni tuten her, jeg tror ikke dere kommer til å se det, men så er det en sånn liten stav som står opp med hull i. Sånn at når jeg helte på den, så kom det sånn to dråper ut av gangen og sånn. Og så tenkte jeg, ja, jeg vet at jeg ikke skal bruke mye munnskyld om gangen, men to dråper må da finnes en lettere måte enn å stå liksom og helle det her i seg i 5 minutter før du får en halv munnfull, liksom. Men det som var at du skulle trykke på flaska, så fylte den slangen seg, og så fylte koppen seg, og så kunne du drikke. Det tok meg en uke før jeg fant ut av det, så det var jo moro. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å kjøpe den her igjen, bare for at jeg følte meg litt flau, egentlig. Så har jeg brukt av en sånn tube med Garnier Olia, hva heter det her for noe? Balsam heter det. Det er en sånn tube som følger med når du farger håret. Det er egentlig ikke så lenge siden jeg farger håret. Da brukte jeg en sånn, og de her er utrolig bra, så den brukte jeg. Jeg hadde måttet ha to hårfarger for å dekke hele håret mitt, så jeg hadde to sånne tuber. Pluss at Pia hadde to tuber som hun ikke brukte. Så de her er veldig bra. Så har Pia og jeg brukt opp hver vår lille tannpasta reiseting. Jeg har brukt opp Zendium Classic-versjonen, og Pia har brukt opp Colgate-versjonen. Helt til slutt så har jeg et sminkeprodukt som jeg nå må dessverre si at det er tomt. Eller dessverre er feil å si, for jeg har en ny en som jeg har kjøpt meg. Men det er Yves Rocher Sexy Pulp Ultra Volume Mascara. Den her er superbra. Jeg digger kosten, det er det som egentlig gjør den så bra, tror jeg, er kosten. Vet ikke hvor lett det er å se, men det er en ganske stor kost. Som gjør at han separerer vippene kjempebra, han gir masse volym. Og det her er, jeg nesten fristet til å si at jeg synes den her er bedre enn Tarte Lights Camera Lashes maskaren. Men jeg skal ikke gjøre det, for jeg synes den var så bra. Men den her er superbra, og jeg har allerede kjøpt meg en ny en. Det var våres empties for de siste månedene. Vi begynner selvfølgelig å samle opp på nytt, og så kommer det en ny empties om et par måneder, når vi har fylt opp posen igjen. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi. Ha det bra!